begynner å få tak på det. Nei, det gjør du ikke. Hver eneste gang du prøver, så... Hva driver du med, din puslete puskatt? Kattegutt, la meg bruke hoppedoseren. Jeg kan stoppe rommet med den. Nei, Gekko! Bare jeg! Kattegutt! Greit! Hvis du ikke lar meg bruke hoppedoseren, så tar jeg jetpacken i stedet. Nei, Gekko! Forsiktig! Jetpacken er jo kjempefarlig! Hei! Wow! Hoppedoseren. Kattegutt, hjelp! Ta det med ro, Ugline. Jeg skal hjelpe deg. Wow! Wow! Endelig! Superuglevinger! Ups. Den jetpacken var ikke så lett å... Wow! Ha! Endelig har jeg jetpacken min! Nå kan jeg overta verden! Ok, for det starter med luftslimpistolen. Eller kanskje skvissatronen. Ja! Jeg skulle bruke sniff og snusen! Fantastisk! Hva skal vi gjøre nå? Jeg har en idé! Satt den store roboten en stopper for den lille pusekatten? Nå binder du dem! Ta det med ro! Linflippen min redder dere! Men det er jo ikke et ekte superhelttriks. Det er bare noe fra en bok. Lange lin! Spark og knull! Ja, så Ugline! På tide å sende deg til gjenvinning! Robot? Nei! Sett meg ned! Nei! Den håpløse linflippen! Ugline, gikk det bra? Ja, men jeg beklager. Hvorfor prøvde jeg å være lange lin? Jeg er Ugline, og nå kan Romeo ta de mest verdifulle bøkene i byen. Jeg har dem allerede, og snart er de fulle av bilder av meg! Fort, følg etter dem. Vi tar deg igjen med katteskjæra. Ok, og denne gangen bruker jeg uglekreftene mine. Det er på tide å være en helt. Hva skal hun bruke lange lydboka til? Ugleøyne! Ok, en liten fugl forteller meg at du er der! Katteskjære, gjem deg! Bra timing! Her, gå bak trærne der og stram tauet godt til, nede ved bakken. Hvis vi skal klare å stoppe Romeo, er vi nødt til å stoppe roboten hans først. Hva nå, Ugline? Nå skal den utrolige Ugline bruke sine egne utrolige krefter. Først, superuglevinger! Så, ugleøyne! Juhu! Se, Romeo! Du har fortsatt ikke yndlingsboka mi. Hva? Ta den, robot! Du må prøve hardere enn det der. Nei, nei, nei! Ha! Nå kan jeg fortsette med å fylle opp tanken med flere skier. Månekrefter, lag flere skier! Og send dem ned i tanken! Kattegutt, hjelp oss! Jeg kan klare dette. Jeg hater å bli våt, men ikke så mye som jeg hater å svikte vennene mine. Det er på tide å være en helt! Superkattefart! Jeg kommer, fyrskjelter! Raskere enn lynet. Wow! Løper den fantastiske kattegutt under skyene. Wow! Og får alle til å forfølge ham. Hva? Vent! Hva driver du med? Hvis jeg skal bli våt, månejenta, skal du også. Jeg er klissvåt! Stopp! Stopp!
Nå skal jeg bare sette den i revers. Hei! Ja, det virker! Gekko, fort! Hjelp meg å bli kvitt skyen i tanken. Skal bli kattgutt! Supergekko-muskler! Vi klarte det! Alle skyene er vekk! Og vi redda solskinnet. Gi meg den der! Nei! Gekko! Det ser altså ut til at vi ninjaer fikser denne styrkegreia bedre enn dere. Ta det med ro, Gekko. Vi fikser dette. Nei, jeg fikser dette! Vil du trene mot en som er sterk nok, ninja? Vær klar for kamp! Vær så snill. Jeg kan slå deg med én finger. Denne! Superninja-linoer! Ta den! Ninja-linoer, dere blir bare sterkere og sterkere. Snart kan dere nedkjempe hvem det måtte være. Bortsett fra meg, selvsagt. Wow! Gekko! Går det bra med deg? Nei, jeg har rota til alt. Jeg ville bare vise dere hvor sterk jeg er. Men det vet vi jo. Nå får vi aldri sportsutstyret tilbake. Jeg skulle bare latt dere hjelpe meg. Nå har superninja-linoene blitt så sterke at ingen kan stoppe dem. I hvert fall ikke når de er sammen. Selvsagt! Ninja-linoene er sterke fordi de er sammen. Men det er vi også. Det er på tide å være en helt. Og jeg har en plan. Jeg så meg rundt sånn som Gekko sa, og fant dette gamle ødelagte hoppetauet. Du da? En ødelagt sykkel. Men det var alt. Jeg har en flott badeball. Kom igjen! Kattegutt, det er ikke lett å fly med den tingen. Samme det. Jeg må nå igjen Ugline og si unnskyld. Wow! Uten en liten kattegutt. Hei! Kanskje jeg skal krympe dere også, ninja-linoer? Hva er det du gjør da? Hvordan er det da? Kutt ut! Du vet ikke hvilke knapper du skal trykke på. Men du kan ikke peke med krympeslangen. Jo, det kan jeg! Nei! Jo da! Nå er det nok!
Gi oss den krympeslangen, skurker! Krymp det fjærhjernefjolse! Og ta den øgla min, Elinor! Hjelp! Nå skal dere krympes, pysjhelter! Øgleøyne! Hva driver du med? Det er noe som kiler meg! Ja! Woohoo! Jeg står igjen! Supergekko-muskler! Ja! Ninja Linor, ta den krymperen! Ugline, du må ta den! Det går nok bra, Ugline. Vi har deg nå. Kattegutt, Gekko. Jeg er så lei for det. Jeg ville bare at dere skulle se hvor flink jeg er i fotball. Men det vet vi jo allerede, Ugline. Og du hadde vært enda bedre om du spilte ballen videre. Du har rett. Det er en lagsport, og vi er jo et lag. På tide å være en helt! Vi må prøve å få Ugline ut av denne måneballen. Vi kan jo punktere den med en slags veldig stor spissting. Hva med flaggstangen utenfor museet? Gekko, du triller ballen. Kattegutt, hjelp han med å styre. Hvor er de pushplagåndene? Denne veien. Litt til venstre. Pass på den! Lyktestolpen. Aha! Måneball, kom tilbake! Nei! Hei, hvorfor går det så sakte? Det er månejentas månemagnet. Den er for sterk! Jeg har det! Vi må spille på lag! Gekko, bruk supermusklene dine. Kattegutt, bruk superfarten din. Og jeg bruker uglevingevinden min! Ja! Godt jobba, pysjhjelter! Dumme ding! Nå punkterer vi måneballen! Supergekko-muskler! Vi må rulle den så fort vi kan, lagspillere! Ja! Hva driver dere med? Nei, nei, nei! Ja! Blomster? Men det har vi ikke! Ikke noe problem! Superkattefart! Ikke pek på meg med den fingeren! Dere skal gjøre som jeg ber dere om! Så ta dem! Ok, pysjhjelter. På tide å få disse sommerfuglene hjem. Forsiktig. Hallo, sommerfugler. Vil dere fly med meg? Vi drar denne veien. Se på fargene mine, sommerfugler. Kom igjen, jeg skal vise dere dem. Hva? Er det sånn dere vil ha det? Pent og forsiktig. Det stemmer, månejenta. Og nå skal jeg prøve det også. Jeg beklager at jeg var så brå, sommerfugler. Men jeg har hentet alle blomstene jeg kunne finne. Her. Vær så snill og bli med oss. Sånn, ja. Godt jobba, sommerfugler. Tusen takk. Hva? Månemagneten min er ødelagt? Vent, sommerfugler. Dere kan ikke dra med dem. Hva er det dere driver og somler med? Ta dem! Jeg sa ta dem! Melspiste mel! Hei, Mel. Blir dere også med? Det hadde vært hyggelig. Ja, jeg lover å være grei mot dere. Nei, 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 nei! Nå har jeg ingen hjelpere! Dere, nå synes jeg nesten synd på månejenta.
Klar! Måtte den beste superhelten vinne! Se på superflyteknikken min! Kult! Men se på superøglegrepet mitt, da! Ingenting sammenlignet med mine superkattehopp! Hei! Hei, det er urettferdig! Da, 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 da! Ha! På tide å slippe katta ut av sekken! Superkattefart! Supergekkomuskler! Hei, det er også urettferdig! Superkattehopp! Og sånn er det du vinner! Mine superhelttriks var absolutt best! Glem det! Mine var mye kulere, så jeg vant! Jeg vil si at mine superhelttriks er de beste, så jeg vant! Igjen! Ingen kan måle seg med meg! Jeg er vinneren, Ugline! Hæ? Gekko? Kattegutt? Kattegutt! Månejenta har tatt dem. Åh, hvis jeg ikke hadde prøvd å slå dem, hadde vi fortsatt vært sammen. Hei! Det er på tide å være en helt! Lag A vant! Ser dere pushelter? Se hvor fort møllene mine kommer med byttet mitt. Hei, månejenta! Møllene dine er flinke, men jeg vedder på at de ikke er sterke nok til å hente den aller største leken der. Den svære T-rexen! Hva? Enkelt. Jeg får bare alle til å samarbeide for å hente den til meg. Stopp, din kokokatt! På tide å stikke innom. Nå er det dumt! Du krasjer! Med mindre det er et annet knep. Og det er det! Pushelt-stemme! På tide å få alle tre! Å nei! Jeg mistet stemmen min! Han tar våre stemmer også! Betyr dette at den geniale Romeo har alle stemmene våre? Det er fordi han er så råkult! Men det er ikke vi! Uten stemmene våre klarer vi aldri å samarbeide om å slå han! Og det er fordi Gekko ikke tok tilbake stemmen sin da han hadde sjansen! R-O-M-E-O! Romeo! Hva sa du, Gekko? Syns du det er på tide å være en helt? Det kan du bare drømme om, din usle ugle! Tenk så mange slemme ting jeg kan bruke disse stemmene til! Og pysjplagonene vil få skylda! Dette er enda mer genialt enn jeg trodde! Hvorfor stopper jeg? Kanskje det er noe galt med motoren? Hjelp oss, kattegutt! Går ikke puste! Hjelp meg! Pausen er over! Nå drar vi videre! Jeg kan ikke både dra den nattlinja og redde Ugline og Gekko! Sånn som Mester Fang. Ops, feil vei. Fire firfisker! Hjelp oss da, kattegutt! Kom igjen! Kom igjen, hjelp oss da! Det er greit. Bare skift gir. Superkatte fart! Thank you.
bevare roen og følge planen for å redde vennene sine. Ta den med ro, folkens. Kattegutt er tilbake, og han er rolig og avslappet, sånn som Mester Fang. Superkatten fart! Siste stopp for alle passasjerer. Det var litt av en tur. Takk for at du redde oss. Bare hyggelig. Og jeg beklager at jeg ble så sint på dere. Det var veldig dumt av meg. Det er greit. Den ekte kattegutt er tilbake. Tusen takk. Og jeg har en idé. Hvis Nattninja og Ninjalinoen og hans også blir sinte, så kanskje de også roter det til. Kom igjen, Pysjelter! Ta dem, roboter! Det er på tide å være en helt, og også la dere hjelpe til. Superkattefart! Å hjelpe meg å slå Romeo er mer gøy når dere er superhelter. Amanda blir til. Ugline! Jens blir til. Gekko! Pysjheltene! Vi må få tak i Romeos superdatamaskin. Hvis vi stopper den, stopper robotene. Vi gjør det. Hæ? Gå og hjelp de andre robotene, Robocop! Nei! Fyr i fyrkesly! Hvem av dere er det ekte Gekko og Ugline? Jeg er den ekte Ugline! Jeg er den ekte Gekko! Det er meg. Nei, meg! Hæ? Hva nå, kattekassegutt? Du ser ikke forskjell på dem! Robotene dine har nok superkrefter, men de er ikke venner som vi er. Ugline, Gekko, ta imot! Ja! Sparke rundt kast! Snurre piruett! Hæ? Ser du, Romeo? Jeg vet hvem vennen min er. Klar for en oppvisning? Ja! Stopp dem! Stopp hva de gjør! Stopp dem! Kravlende krypdyr! Hva? Gekko! Øglegutten fikk smake på kraftfeltfryseren min. Ingen kommer inn i månehyet mitt. Og ingen tar måneskulpturen min fra meg. For den er min! Min, min, min! Du får ikke beholde den lenge. Månejenta! Du vant! Statuen er din! Nå drar vi! Jeg visste du ville ta til vettet til slutt! Hva med Gekko? Vi befrir han. Og ta tilbake statuen din også. Du må bare løpe ned branntrappa, og så gå opp igjen på innsiden av bygget, for så kom ut den døra. Hvis du tror det funker. Kom igjen, kattegutt! Nå! Det er slutt, månejenta! Hæ? Kattegutt! Jeg tror jeg tar med Øglegutten og Pusekatten også til månehyet mitt. De blir flotte statuer. Så, Ugline venneløs. Vil du også bli innredning i månehyet mitt? På tide å være en helt, tror jeg. Ok, da gir jeg den til deg. Ugle... Månestatuen er din. Bare la Gekko og kattegutt gå. Sier du virkelig at den er min? At jeg kan få den? Ja, du kan få den. Kan du la vennene mine gå nå? Nei. Nei? Men... Hva? Har du glemt at jeg er en skurk? Og nå så skal jeg ha den siste pysjmaskestatuen min! Ugline! Han vet nok at han er slått. Men du risikerte å miste kaka. Men vi fikk den jo. Og disse fantastiske Mester Fang-ballongene. Du hører jo ikke etter. Jeg skal ha et øgletema. Det er noe du tror, Gekko. Vent til du ser hvor kult det blir.
Hæ? Den fantastiske Mester Fang-kaka. Jeg hadde så lyst på den øglekaka, men jeg endte opp med denne kjipe kaka her. Med mindre dere kunne tenke dere å bytte. Glem det! Hei! Ja, vi bytter! Nei, Mester Fang-kaka. Ja, denne kaka er råkul. Virkelig råkul. Særlig hvis du trykker her. Hæ? Hva er det som skjer? Dette er ikke en vanlig kake. Det er en klistreklæsj splatterbløt kake. En klistreklæsj splatterbløt kake? Ja, når siste del av glasuren har blitt blå, vil det sprute pisket krem overalt. Og når noen prøver å få den vekk, vil det bli sittende fast i klistret. Til pass for dere som ville ødelegge festen min! Hvis alle blir sittende fast, så er det ingen som kan komme på Gekkos bursdagsfest. Beklager, Gekko. Dette er min feil. Jeg har visst gjort en feil. Men nå har jeg en idé. Det er på tide å være en helt. Ja! Nå skal jeg blåse ut lyset mitt. Hæ? Hva er det bråket? Ikke glem, førstemann inn vinner. Jeg vant. Hva er det disse pysjpappskallene driver med? Hæ? Vent, er dette en slags selskapslek? Kom igjen, i en runde til. Super kattehopp!